En morgen begynte jeg bare å grine i gangen. Jeg freaka helt ut. Orket ikke en dag mer med skole. Så jeg bare løp ned på rommet og ble der. Og nå vet jeg ikke hva livet mitt blir til lenger. Skulle ønske noen fra klassen hadde sendt meg en melding. Hver dag kan du snu noens hverdag. Vær den som gjør det.